Urørte villmarksområder, majestetiske fjell og islagte innsjøer, hvor det fremdeles de store rovdyrene som regjerer, også de man ikke ser, de som man har hørt historier om, myter, legender, de som bor under overflaten. Dette et sted hvor mytene og legendene ikke lenger historier. Et sted hvor fantasi blir til virkelighet. Det nettopp derfor Team Predator Adventures har kommet hit. For å virkeliggjøre drømmen. Drømmen om ørret på over 2 kilo fra isen. En nesten umulig oppgave. Men husk, dette Femundsmarka. Hvor det fremdeles de store rovdyrene som regjerer. Drømmefiske nå rett på over 7 eller gjedde på over 12 på isen. Det har vært skikkelig hardt å få til. Men der igjen, da ligger det veldig mye jobb og veldig mange timer bak. Stor fisk i nesten alle vannene oppi her. Vi drar jo hit for å få stor ørret. Det er eneste grunn vi drar hit for. Det er liksom det som i tanken på alle, tror jeg, når vi setter ut på sånne turer, det jo å få stor fisk.
sånn gjør vi da, når det er havl. Den fiskemetoden som vi soleklart har hatt best utnyttet av, eller synes er mest effektivt, er jo soleklart ismeite. Hvis den skal ha stor både gjedde og ørret, og til dels andre arter, så er jo ismeite den soleklart beste metoden for å få stor fisk. Beste kjøpet er en god stol, så du sitter behagelig når du venter. Kanskje ha en stikke som du sitter og napper i, får tida til å gå. Ja, det er, hvis du skulle begynne å tenke på hvor mange timer det er mellom hver storfisk, når det regner ørret over to eller gjedde over 6-7, så er det mange timer. Altså. Det er litt for skummelt å tenke på. Det er veldig effektivt på en måte. Det er veldig mye timer imellom. Da. Ja, så det er mye forberedelser og hvor du skal fiske, utstyr. Det ligger jo mye bak det også. Skaffe det agnet du trenger. Og, ja, når du har utstyret, da, så er det jo egentlig ganske greit. Det er bare å bore stort nok høl og slappe ned en fisk. Men så er det jo hvordan dyp du skal fiske på, og hvor du skal sette den spredt eller tett. Eller. Så det går litt på sånne ting, men det går jo mye på en hardt røp på selv. Da. Ja, hvor fiskingen min startet, det er mange år siden jeg var bitteliten på barnehagen, tenker jeg. Interessen for fiske var alltid til stede, da. Så, men det var jo ingen andre i familien som kunne egentlig ta meg med, og for det var kun meg liksom. Det alltid liksom interessert i fisk da, av en eller annen grunn, og så har det egentlig bare tatt helt av da. Nå er det er liksom, det er alt mulig. Du har alt mulig, du har bra lakefiske, du har ørretfiske, røyefiske, det er vel ørret og røye som liksom det er kjent for oppe her da. Så har du også veldig store sikstammer, harrstammer. Og det er mulig å ta stor fisk i nesten alle vannene oppe her. Vi drar jo hit for å få stor ørret. Det er eneste grunn vi drar hit for. Det er vel ambisjonen å få en, ja, for ikke strekke for langt da, en stor ørret, kaller det. Vi er jo egentlig på fjellet, så stor ørret er jo over to på fjellet. Det er ikke noe tvil om det. De bor jo her, så hvorfor ikke?
her. Nå tar han. Det blir ikke litt. Det blir ikke litt på fint. Ett hugg til. En liten, ja. Er det? Er det? Fann, hva skjer? Hvor går? Er det? Har du hatt mye? Nei. Kan være en liten høyt, eller så er det en liten jebbe. Var det den? Nei. Så har jeg det. Skal du stikke kammeren, eller? Det er dyrt. Det er en liten fisk, da. Er det det? Ja. Nei, så er det sånn. You gotta move your head, boy. Rister jo så jævlig. Litt rart. Kanskje sitter litt rart. Ja, kanskje. Det blir jo tikker. Jeg ser jo ingenting. Nei, jeg ser noe. Hva er dette? Hva er dette? Er det noe? Er det? Jeg må få han inn i høren, da, gitt. Da ser du ut noe. Skal jeg løfte det, ser du. Søkke som sitt dumt, da. Åh, en digger øret. Er det? Ja. Der er det. Er han digger, da? Ja, du. Nei, jeg så litt, men han var kraftig. Kraftig sak, sant, altså. Hvordan satt den, så du det? Nei, jeg så litt. Såg ut som at den satt, ja. Derfor det rister sånn, akkurat som den som hører på. Åh, han er fin, han da, tror jeg. Oi. Det er nesten der. Har du? Ja. En fisk. Det er ikke dum, Anna. Legg den på en måte med en gang, da. Vi... To, kanskje? Spørs hva som sitter, da. Den blir noe jævlig i hvert fall. Handfisk, også. Det var to isterskill. Ha det bra. Bra, det. Det sitter godt. Det sitter godt, det. Da tror jeg skal gå fint. Så andre rødt og tok også et pip først, så jeg bare stemmer og slår sånn, og så... Pumpen litt. Der. Der er hoen. Thank you! Ja, gratulerer da. Er vi klare? Nå er vi i hvert fall klare. Ja. Ja, på saker, jeg vet du. Ja. Det er bra. Ser jo det, bil. Her er det. En mann med orden. Siste mann med skrot. Ja. Det er fest, det. Følgebil? Følgebil. Det er spillende trener. Så øker vi litt på slutten nå! Kom igjen!
Siste draget nå! Snart framme nå, da det kvil! Tenk på det! Opp I ringa! Folk må på jobb! Først ser på gjedda da, så det jo ikke den beste matfisken. Så hvorfor drepe for å drepe? Jo, det kan være for du tror at ved å drepe gjedda så blir det mindre gjedda. Hvis du tenker deg at de store gjedden, de et mindre gjedder. De en stor kannibal, så de holder jo gjeddebestanden på et ålreit nivå, sånn at det ikke kun blir små gjedde I vattnet. Da. Det litt større fisk. Drep du den store gjedda, så mister du de store kannibalene, og da blir det bare små gjedde. Og da det ingen grunn til å ikke utføre catch and release. Det som skjedde I går var en gjentakelse av en episode som har skjedd før. Fisker på et... Ja, det første gang vi prøver det stedet, et nytt sted. Første som skjer vel at neven har på fisk. Kroker, og da han fisken borte. Det var I hvert fall rett før vi tok opp stangen. Så sitter vi og venter I en god del timer, og så runner det på stangen min. Og går bort og kroker og kjenner at dette bra fisk. Jeg tror det gjedde, for da gikk det enda. Jeg gjedde. Jeg får ikke tro det, for da gikk det enda. Ja. Oh, fitt, fitt. Ok. Vi der, ja. Ok. Det som vanlig. Å, fy faen. Ikke være gjedde, det for mye. Det må være rødt. Det må være rødt. Fy faen, ass. Det en jævlig digg gjedde. Jeg har ikke fått den. Håper det rødt. Hæ? Ja. Digger? Ja. Hva snakker vi? Vet ikke. Var det rødt? Jeg var rødt. Det tøft. Ja. Det jævlig tøft. Ja, nei, det gjør det nå. Det bare ikke noe vits. Han litt mot fart I da. Sånn. Det mykere stang da. Ja, nei, det ligger. Ja, det kjennes jo. Ja, det større enn den I går. Det kjennes bra ut. Liket at den driver rister noe så jævlig. Nei, jeg skal gå og søkke hjem og satte fast I kanten. Ja. Kan jeg få lov til å kjenne? Da prøver jeg å bare styre den litt. Ja. Å, herregud! Herregud, for en svær røret. Digger den her? Å, fy faen! Den svart, jo! Har du den? Å, fy faen! Se hva noe digert brunt, ass! Se hva noe brunt, ass! Yes! Du! Hæ? Se på den fisken da! Åh, sett noe lignende rødt! Det faen, så er det brunt!
tanga. Oi. Denne nok ferdig. Dessverre. Shut up and sit down. Du glemmer jo litt alt rundt deg da, når du står og driller stor fisk. Det er ikke ofte du ser 3-4 voksne karer stå ut på og hyler og skrik og hoier, men det gjør det når det rett på 3 pluss på andre enden. Stakk inn! Fekte! Det er med å drive lenge med den nå. Jävel 6 7 kilo. Nej. Har du den? Ja, har du den? Ja. Åh, fy faen!